Ja, sånn her lå jeg hver kveld før skolen. Bare meg og telefonen. Veldig produktivt, ikke sant? Men nok om det. I dag så skal vi sammenligne morgenrutinen min før og nå. Og forresten, her er noen bilder av broren min som lånte kameraet mitt og fulgte det med selfies. La oss bare starte videoen. Så ja, kanskje litt vel dramatisk her, men jeg pleide faktisk bare å ha 10 minutter på å komme meg ut døra, altså. Det var kaos hver eneste morgen, men siden den tid så har morgenrutinen min forandret seg helt, og nå skal jeg vise sånn cirka hvordan min nye rutine ser ut, og til slutt forklare hvorfor jeg velger å gjøre det på akkurat denne måten. Alarmen går 05.50, og med en gang setter jeg på podcasten. Mens podcasten er på, så bruker jeg 20 sekunder på å re opp senga, fordi altså hadde jeg prøvd å gjøre det fancy, så hadde jeg aldri gjort det her hver dag. Podcast er også mye bedre for meg enn å se på serier, for da sitter jeg alt for lenge og bare ser. Så er det videre til kjøleskapet, hvor jeg alltid ser ut som jeg skal gruble veldig hardt på hva jeg skal spise. Jeg vet ikke hvorfor jeg later som at jeg leter, for jeg vet 100% hva jeg skal ha. Skal ha egg. Det er det jeg alltid har. Jeg elsker frokost. Jeg kan ikke skjønne at først rakk jeg ikke frokosten. Jeg bare løp i døra. Hver morgen og kveld så tar jeg 5 minutter til å skrive i self-care-boken min. Det er enkle spørsmål om hva jeg er takknemlig for, hvordan jeg kan gjøre en forskjell i andres liv. Og noen ganger skriver jeg bare ting som sykt digg seng i dag, eller digg frokost. Men de små minuttene gjør faktisk en stor forskjell for meg, og det tror jeg virkelig kan gjøre en stor forskjell for alle. Så etter frokost så prøver jeg å rydde opp, og altså jeg sier ikke at jeg er perfekt, for det er jeg virkelig ikke. Det har seg faktisk sånn at jeg har funnet ut at jeg er ikke så ryddig av meg av natur. Og det finnes faktisk forskjellige personlighetstyper hvor noen er mer ryddig og strukturert. Og jeg er definitivt den personen som må jobbe med å få inn slike vaner. Så etter frokost så prøver jeg i hvert fall å få ting i vasken med en gang. Og jeg sier til meg selv at jeg ikke trenger å vaske det opp med en gang. Men bare få det i vasken med vann så det ikke størkner. Og noen ganger, eller i hvert fall 50% av gangene, så ender jeg opp med å vaske det også. Og da får jeg, da blir jeg bare litt sånn, får jeg en rydde energi, the vibe. Noe som er veldig... I dag er det en varm dag igjen. Og vanligvis når jeg våkner, jeg går rundt i trusa. Jeg går rundt i trusa bare. Tusler rundt her. Naboene bryr meg meget lite om. Det tror jeg er fordi at jeg forestiller meg et liv i fremtiden hvor jeg bare har huset og seriøst ingen rundt. Og at jeg bare har sauer og blir jaget av høns og sånn. Det er sikkert drømmelivet mitt, så jeg bare tenker, ja, får bare leve det best mulig måte og bare gå rundt her og styre og rydde i trusa. Bryr meg meget lite om noen av naboene ser. Så egentlig så tusler jeg rundt sånn her og styrer.
Tran er tran og kan ikke erstattes. En god helsevane. En skje Møllers tran hver dag. For de som vet, de vet at jeg... Det var veldig gøy. Jeg drikker tran, for å si det sånn. En spiseskje hver dag, og det er ikke reklame eller noe, det er bare I do it. Skål! Og jeg mener det, jeg tar alltid tran rett før jeg drar på trening. Og det bare får meg til å føle... Jeg tenker at det får meg til å bli bare sykt mye, altså 10 ganger sterkere. Jeg føler meg som en big person. Ikke så stor da, ikke så stor, men ja. Det kan nok være litt placebo-effekt, men jeg føler meg virkelig sterk, altså. La oss dra på trening, la oss dra på trening. Så det digitale treningskortet funket ikke, så jeg måtte heller kjøre til Statellegymmen. For de som lurer, så gjør jeg den her 50 sekunder på 15 sekunder av. Så, som sikkert veldig mange vet, jeg prøver å spare ut de naturlige vippene mine. Så ja, vi skal i hvert fall gå ned nå. Jeg skal ta opp og gjøre meg klar for dagen. Og da er det get ready with me. Starter først med å ta en dusj. Det er today's glam. Ok, så nå står jeg her med, hva heter du for noe? Lea og Victoria. Og Victoria, og de var så søte. Hei, Adrian. Nei, det er for å være med min vlogg, selvfølgelig. Og dere, og du er søstra til Rachel. Bor dere her? Ja. Så hyggelig, det var kjempeglad at dere ville være med på video. Jeg setter kjempe så pris på det, så får dere kose dere videre. Oi. Ok, jeg sitter nå med håret sånn, og jeg skal snart ta på mascara, men... Jeg er litt sliten i dag, kjenner jeg. Liksom, nå kommer jeg til å bare komme på en veldig rar tanke, men jeg er i en plass i livet nå, hvor jeg bare er sånn, vet faktisk ikke hva jeg driver med. Det høres sånn, det er sikkert så vanlig i min alder å bare føle på det, men jeg bare føler liksom sånn, hva gjør jeg nå? Og det er sånn, jeg kan tenke ofte for tiden. Og hvis noen føler det sånn, bare sånn, føler seg sånn tom, sånn i går, så ville jeg plutselig bare flytte ut i naturen. Og nå vil jeg bare sånn, nå vet jeg liksom bare sånn, så fant jeg ut hvor mye planlegging det er, og så ble jeg bare sånn, nei. Ok, men det var jo helt ut av tema, men kontakt meg hvis noen føler på det samme, altså. Jeg blir helt kokt oppi her, altså. Men jeg viste dere i hvert fall min morgenrutine. Sånn kan den se ut på en perfekt dag. Og det er ikke alltid, jeg sier ikke at det alltid skjer, for noen ganger så går ting ikke som planlagt. I dag så måtte jeg sove lenger. Og jeg må skjerpe meg litt, fordi jeg begynner senere på jobb, og det gjør at jeg kan være flinkere til å drøye det litt også. Og det er litt dumt. Frus er for så vidt også et stort problem jeg har. Jeg drikker så mye frus at det er jo helt. Men i hvert fall, poenget med videoen var bare egentlig bare for å vise min morgenrutine. Og jeg tenker liksom å forklare liksom hvor viktig det er med sånne rutiner. For det er så lett å bare si morgenrutine, pusse tennene og dra ut. Men det er jo noe med det at du må finne ut hvordan du kan like din morgen best. Hvordan du kan gjøre det frist. Å våkne tidlig, liksom. Jeg personlig gleder meg alltid til frokost. Jeg er sånn rett opp for å få frokost og høre på podcast. Grunnen til at jeg hører på podcast er fordi at når jeg ser på film, seriøst, jeg klarer ikke å stoppe å se på serie da. Da sitter jeg alt for lenge. Her kommer noen forslag på podcaster jeg liker å høre på. Det er mange, mange gode podcaster her ute. Men dagens shoutout i dag, den går til Amalie. Tusen, tusen takk for at du ser på videoen min og abonnerer på meg. Hvis du også ønsker å være med, så gjerne trykk
på abonner-knappen. Altså, det er den største. Det er den største støtten dere kan gi, og trykke på like. Jeg setter så stor pris på det, og det gjør at jeg vil poste mer. Men i hvert fall, håper jeg ser dere i min neste video. Bye!